altså. Lund, har du troen? Jeg har troen. Vi vinner i morgen. Så vi bare satser på at Rosenborg klarer dette. Det ikke ofte vi heier på dem. Ja, nå satte jeg to Stabæk supportbilletter. Dagens første. Veldig bra. Fantastisk. Her har vi en annen kjenning. Halvor, begynner vi her med. Ja. Ja, alt uansett om det dårlig vær, bra vær eller sol, jeg der på stadion uansett. Hva gjør dere her dagen før I dette snøværet? Ja, vi stiller opp for laget. Det en naturlig viktig kamp I morgen. Vi må ha 3 poeng med mindre at vi ikke skal spille I Obos til neste år, som vi ikke ønsker. Så da vi her og prøver å vise støtten. Dere har til og med vært her halvannen time før trening faktisk begynte. Hvorfor det? Jeg ikke veldig god på klokka. Egentlig jeg følte ikke så nøye med, og vi var litt tidlig ute. Men da fikk vi hjulpet til. Du måket litt der, det ikke det, Jesper? Og, altså, vi fikk hjulpet til, og det hyggelig å kunne gjøre det. Det får man ikke lov til å gjøre hos Chelsea, altså. Hva betyr Stabæk for dere? Hva mener du, Jesper? For meg en veldig kul far-sønn. Opplevelse. Vi har den beste fotball som tilbys I Norge, har vi her rett frem døret, og kunne være her og, altså, som familie og stille opp og ha og være med spillene og se på det. Det en tydelig hyggelig opplevelse. Litt som kvalitetstid sammen, ikke det, Jesper? Jo, det vil jeg si. Det får man ikke hos Chelsea. Jeg tror ikke det. Neida. Nei, men dette jo helt annerledes. Altså, den nærheten man har til både spillene, barn og klubben, tydelig hyggelig. Tydelig hyggelig. Og I morgen skal alt avgjøres hjemme mot start. Ja. Vi har en siste matchball. Hva tror dere to? Nei, man må håpe og tro at spillene skjønner alvoret, og at supporterne klarer å stille opp for laget, og at vi neste år får lov til å spille tippeligaen igjen. Det man håper og tro. Altså, jeg vet ikke hvor Jerv men jeg orker ikke å dra dit, for å si sånn. Så nei, vi satser på 3 poeng I morgen. Det må vi. Vi kjører inn I morgen også. Ha fin. Hei. Ha fin, Morten. Hva betyr det for dere spillere å bli møtt av Hordna supporter her ut til trening? Du, det varmer I kylen her, så det veldig hyggelig. Og vi viser at de bryr seg, og det setter vi veldig stor pris på. Siste forberedelsen din har gjort, nå kan start bare komme. Nå kan start bare komme. Vi satser på at de sørlendingene ikke så glad I uvær. At vi bare kjører på I morgen og vinner den kampen.